Hallo? Det er dørklokken som ringer, ikke telefonen. God aften, vær så god, kom inn. Det skulle være et rom til leie her. Ja, da, vi har et ledig værelse. Ja. Og de er kanskje fruen i huset? Frøken. Frøken Brewster. Og dette er min søster, en annen frøken Brewster. Mitt navn er Gibbs. Ja. Jeg vil ikke sitte ned her, Gibbs. Hallo? Unnskyld at vi allerede har dekket middagsbord. Ja, la meg få snakke med ærlig. Aud Schønemann og Wenche Foss spilte ikke bare de morderiske tantene i Arsenikk og Gamle kniplinger. Prøvene til neste samspill foregikk blant annet i haven til Wenche Foss. Nei, det er ikke i dag, det er på søndager. Vi butter ikke på hverdager. Butter er vel ikke på søndager? Det er hverdagen den butter. På søndager. Hverdager? På søndager. Hverdager? Søndager. Wenche og Aud er jo et eventyr sammen, jeg vet ikke det. De har en dynamikk seg imellom. Jeg har aldri truffet så forskjellige kvinnetyper noen gang. Når de to kommer sammen på scenen, så skjer det noe magnifikt. Det er som å tenne en lunte. Og det kommer en dynamikk der som virkelig sprengstoff, altså. Si meg hvor du skal, og jeg skal si deg hvilken buss du skal ta. De kan alle bussrutene utenatt, altså. Mannen min og jeg reiste mye rundt. Vi kan alle bussene. Nei, men det var da meget bemerkelsesverdig, fru. Folk kaller meg svima. Ja, men det er jo ikke særlig flatterende. Ja, det er blaffen i. Ja, visst, ja. Men fortell meg en gang til. Hva var det jeg skulle ta, fru? Fru Svima. Hen skal du? Ja, jeg skal til sentrum. Ja, da tar du 104 til universitetet. Og så... Altså, først så tar jeg til universitetet. Og så tar jeg... 6-en. Er de sikre på det? Jeg synes de sa 8. Nei, men 8-en er den du tar når du kommer fra 112. 6-en er det... Nei, men nå hører jeg nå. Hva var det? Var det 6 eller var det 8? Ja, ta det med ro. Jeg skal vise deg. Nei, da bare si meg 6 eller 8. Jeg kan bli med deg, ja. Nei, men er de gal? De kan da vel ikke bli med meg? Nei, men jeg har ikke noe annet å gjøre. Jeg venter. En annen teaterforestilling skulle få stor betydning for Aud Schønemann. Ja, det var hennes rolle nummer 13 som jo var et teaterstykke från början, 17 maj. Och det teaterstycket som Andreas Markusson skrev skräddarsyddes ju till de flesta av de skådespelarna som var med. Och Auds roll var ju skräddarsydd till henne. Scenrummet är ju stort och Og hun hadde akkurat som en sånn aura rundt seg. Og når man kom inn i den ringen rundt Aud, så skjedde det noe helt spesielt. Da klaffet ting på en helt annen måte. Og selvfølgelig den enorme kontakten hun hadde med publikum. Hun fikk jo applaus hver dag, for når hun kom inn i rang 3, så fikk hun jo applaus fra publikum. Og det opplever man som skuespiller, at det faller litt på klokkerne også, på en måte. Og sen efter, så, i og med at det teaterstykket gjorde så stor lykke, så fanns jo her alle bitar som behövs for å gjøre en morsom tv-serie. Et rikt persongalleri, inbyggda konflikter. Og sen flyttet vi over det, gjorde tv-serien nummer 13 av det. Ole, vi vil ikke noe vafle lenger heller da, hvis vi skal selge renser i. Vi får steike vafler til oss selv da, vet du. Ja, og så blir det mer tid til snekka da. Ja, men vi har jo solgt snekka, Johan. Det er 4 år siden det nå. Ja. Det klarte jo ikke å ha den lenger. Nei. Og nå er det renseriet. Ja. Ja, ja. Det er livets gang det. Ja. Ja, ja, jeg får slutte med hopinga også, da. Ja, det er riktig det, for du har jo ikke hopa siden før krigen. Nei, 4 år siden, det. Ja, lokalet til salgs. Henvendelse i renseriet, ja. Jeg lurer på hva de andre sier, når de får høre at vi skal selge. Ja, det ble litt skjevt. Synes jeg er vemodig, Johan. Tenk, over 40 år har vi holdt på. Rart så fort året går. Ja, huser du før du?
Hvor lenge året har vært det da? Det ble bråk når en av beboerne i nummer 13 fant seg en ny kjæreste med et rulleblad og fortalte dette til de andre. Og fru Skau måtte ta affære. Ja, jeg sa til hun Berit at du burde ikke ha sagt til noen at han satt i fengsel. Kunne bare kommet med noe, latt som ingenting. Så ville sikkert alle synes han var en koselig kar. Men det er jo fint at hun vil være ærlig og si det som det er. Men akkurat til Roger. Den siste rollen Aud Schønmann gjorde på TV var som moderen i Himmelen kan vente, en aller siste Fleksnes-episode. Og først var det leseprøver. Åh, Gustav. Mossa. Åh, min lille pojke. Jeg skulle bli mye gladere hvis du... Rolf, at vi trenger vi gjør det, at de virkelig får kram, ja. Så vi får hur det växer i ansiktet på det. Ja. Hva er dette? Gustav Johansson har kommet. Varsågod. Gustav. Mossa. En svenske? Du har altså hatt deg med en svenske. Det er forferdelig. Visste pappa om det der? Nei, da, jeg fortalte det aldri til henne. Jeg var jo bare 17 da jeg dro til Sverige for første gang. 17 år tror jeg visste at jeg var. Altså, det var en gammel drøm at få spille mot henne. Det hadde jeg jo aldri våget hoppas på egentlig. Og så ble du da av den siste Fleksnes jubileum, eller hva skal jeg si. Avsnittet där. Och det var ju hon var väl lite hon var alltså den där jag märkte på henne var att hon var mer orolig än vad hon brukar vara tror jag över saker och ting och när det skulle vara tagning och när vi skulle börja och så där så man förstod att där hade hon blivit lite gammal då. Så man fick prata lugnande med henne hela tiden och så där för att det inte vi ska inte börja än så ta det lugnt. Vi kan ta en cigarett till och så där. Vi ska inte ta än så bara ta det lugnt. Men sen var det så, när det var tagning så var ju hon precis där igen med samma timing och samma otroliga, ja, den jättebegåvningen hon hade helt enkelt. Alltså. Icke klå på morra mi! Din mor, din, din mor, din min mor, vad håller du på med? Vad du rör här nu? Det är ditt håll, det är våre stycken. Ja, vem är han mannen i det komiska antrycket där? Vem är den här tjockisen? Håller du mig för tjockis? Håller du mig för tjockis? Vad betyder tjockis? Du, detta är Gustav, bror din. Och detta är Marve, din brorsa. Och långt ifrån! Aldrig i livet. Ja, men det är sant. Gjennom hele karrieren vernet Aud Schønmann om sitt private liv. Vi, publikum, fikk gleden av å oppleve det hun presterte på scenen, på film og selvfølgelig på TV. Mange store øyeblikk med en skuespiller, helt utenom det vanlige. Så jeg fikk alltid misseltegn til å henge opp. Helt tatt jul uten. Ja. Du fikk jo et langt og godt liv.